Denne gangen skal vi se på hvor aktuelt. Her er det mulig for den som er redaktør å legge inn filer og skrive litt om dem, sånn at vi raskt får aktuelt her. Så foreløpig så ligger 3 nyheter her. Den siste her er bare en demonstrasjon. Og det er gjort sånn at den som er redaktør, styreleder, sekretær, kan klikke i teksten direkte, sånn, for å redigere teksten. Så når det er gjort, så er forandringen lagret med en gang.